Hva er det for noen lyder? Jeg hørte så til på verden der. Vinnerplassen ble Linn Ulleberg fra Hønefoss Ringerike Rideklubb på Stavselskavo med en totalprosent på 62,941. Vi gratulerer. Nummer 2, også fra Hønefoss Ringerike Rideklubb, Lars Rasmussen og Tjallene Dutch. Han hadde en totalprosent på 62,696. Nei. Vi gratulerer. Og nummer 3, det var Tanum Rideklubb. Det ble Henriette Damenhaug Kiel og Ulmas Vibra. Hun fikk en totalprosent på 61,078. Vi gratulerer. Da vil vi rytterne hilse dommer og publikum, og tar en æresrunde fullt av Linn Ulleberg. Så er det med klapping her.